skru masse babbel. Og jeg har opp nede for det neste. Ok, her står det jo at du vil begynne på kanalen min. Ja. Hva heter du? Thomas. Etternavn? Fidjestad. Det er bra at du husker det. Det er første gang. Fidjedal. Ok. Fidjedal. Ja, det var jo det du sa her. Ja da. Ok. Men hva tror du at du kan tilby til kanalen min? Hva jeg kan tilby? Ja. Originale og gode ideer. Ja. Og så her er jo selvfølgelig noen spørsmål til deg. Ja. Om du er du homo? Nei. Nei. Perfekt. Det blir poeng. Du fikk bra på den. Og så er det viktigste spørsmålet om du har problemer. Ja. Perfekt. Det er akkurat det svaret vi trenger. Du er allerede perfekt for denne kanalen. Og så om du liker å gå i kostymer og bli blaut. Ja. Begge deler. Ja. Det blir masse poeng. 2 poeng faktisk. Vet du hva som skjer når man er i en yacht? Hva da? Man blir kåt. Det var en god vits. Det skal jeg skrive ned. Husker vi den? Kanskje den blir en senere video. Og så er det jo om du har noen spesielle talenter som du vil få med på videoer. Som turning eller kanskje mahjong eller... Ja, jeg er god i turning. Og så er jeg god i kjøring. Jeg kan kjøre veldig bra. Så kan jeg filme. Ja. Og så Der skal jeg skrive ned at du kan bli en fin kameramann. Og så kan jeg gjøre noen syke stunt. Så er jeg litt sånn stunt-dude. Perfekt. Det er Så akkurat... kan jeg skyte med våpen. Akkurat sånn en vi trenger. For... Ja. Du får masse poeng. For den... Av forrige sånn, så skrev jeg inn, husker jeg ikke. Så det er egentlig den første som ville komme inn. Men var det Thomas? Thomas. Med H? Ja, Thomas. Hæ? Ikke tomat? Nei. Ok. Men det er så bra ut det. Men det mangler bare ett poeng. Hva da? Husker ikke. Har du humor? Ja. Fortell en gøy vits. Hva får man når man går på en yacht? Eller hva blir man når man går på en yacht? Jeg skriver ned at du er veldig pervo. Det liker jeg. Det blir pluss på meg. Så. Ja, når vi går på yachten så blir man ekstremt kåte. Yacht-kåt. Det rimer egentlig en dårlig vits, men jeg liker jo forresten at du var pervo. Så jeg skal la den gå meg. Så du har ikke så veldig gode vitser i hvert fall. Sånn improvisasjonsvitser. Nei. Men det virker egentlig som du får jobben. Pedofil. Det virker veldig bra. Det ser veldig bra ut, så jeg tror egentlig du fikk jobben. Velkommen til teamet. Takk. Det var et veldig sterkt håndtrykk. Det blir plusspoeng. Ja. Plusspoeng for styrke. Takk. Så da kan din første jobb det er å skru av kameraet. Ha det. Nei, ikke